Ønsker du å lage din egen juice, men er litt usikker på hvordan du gjør det? Jeg skal lage en liten video her, og vise hvordan du enkelt kan gjøre det uten noe hokus pokus. Ved enkle, få ingredienser. Hei, velkommen til ismakers.net. I dag tenkte jeg at vi skulle se litt på hvordan vi lager egen juice på enkel og grei måte, uten å måtte sitte og blande PG og VG og nikotin, som kan virke litt vanskelig. Det er i utgangspunktet veldig lett det også, men i begynnelsen kan det virke litt skremmende. Men det finnes andre måter der du kan lage din egen juice på en veldig, veldig enkel måte, ved at du bruker ferdige baser som har ferdigblandet PG, VG og nikotin. Og så tilsetter du da kun aromaen som du ønsker. Så en liten grunnregel når du begynner med det her, er at du ikke bruker for mange aromaer i begynnelsen. Prøv det litt fram, bli kjent med hvordan du lager det her, og så kan du heller utvide antall aromaer etter hvert. Så jeg bruker å si, start med 1 til 2 aromaer. Det er det greieste, det er kortest stipetid på, og det er ikke så mange tall å huske på og ting å legge inn i kalkulatoren og alt sammen. Veldig, veldig enkelt. Begynn gjerne bare med 1, for da har du kun en smak å forholde deg til. Så kan du, som sagt, prøve deg fram hvordan du ønsker. Veldig enkel og grei kalkulator å bruke når du skal lage din egen e-juice, er å gå til eliquidreceipts.com. Det synes jeg er den absolutt greieste kalkulatoren å bruke. Veldig enkel. Her får du også oppskrifter fra andre som har lagt inn. Du kan selv dele dine oppskrifter. Der er mange tusen oppskrifter å velge i. Gå til Create Receipt. Så får du lage din egen. Det som vi skal bruke i dag er en ferdig base med PG, VG og nikotin. Da blir det litt feil i tallene her når du skal legge inn, så vi må jukse det litt. 10 milliliter tenkte jeg vi skulle lage en flaske. Den basen som jeg har, han er på 1,5. Det spiller egentlig ikke noen rolle hva du legger inn når du bruker en ferdig base, men jeg legger nå inn 1,5 som han er på. Det er en 50-50 PG-VG. Nikotinstyrken spiller heller ingen rolle. Normalt sett så bruker jeg 72 mg per milliliter. De tallene her nede har egentlig ingenting å si nå. Det som er viktig er at du legger inn mengden, altså størrelsen på flaske som du skal ha, og hvor mye PG, VG som skal være. Og så ønsker du å legge til aroma. Her sånn. Så tenkte jeg vi skal legge til en som heter Fresh Berry. Den hadde de ikke her, så da lar jeg den stå åpen. Når du skal velge hvor mye prosent aroma du skal ha, så er det veldig greit å se på andre hva de har brukt. Men en sånn grunnregel er at du bruker normalt sett fra 5 til 10, kanskje 12, 5 til 12%. Det varierer veldig etter hvor skarpe smakene er. Så det er også en ting som du må prøve det litt fram. Det er veldig greit å se på andre hva de har brukt. Du finner de fleste aromer. For eksempel hvis du skal ha jordbær. Så finner du strawberry. Og du finner forskjellige typer ut av det. Så de fleste basene finner du her. Men den som jeg hadde, det er ikke basene med fleste aroma. Den aromaen som jeg har, den lå ikke inne her. Så den her, så tenkte jeg, han tar vi på 7%. Og så den PG aroma. Og så skal jeg ha en aroma til, som er mint. Den har du der. Og mint vil du ikke ha alt for mye. Selvfølgelig hvis at du er mintelsker, så vil du gjerne ha skarp, men jeg vil ikke ha for mye. Så den setter jeg på 2%. 1-2% synes jeg er evig nok når det kommer til mint.
Da har du egentlig plottet inn det du trenger å plotte inn her for å komme i gang. Scroller litt lenger ned, så får du. Nå kommer den opp med hvor mye nikotin du skal bruke, hvor mye PEG og mye VG. Det skal du se bort ifra hvor mye. Det som er viktig her, slå sammen nikotinmengde 0,21 og PEG 3,89 og VG 5. De tallene slår du sammen. Den står også ferdig summert her. 9,1. Det er det du skal bruke av basen. Da skal du ha 9,1 milliliter av den ferdige basen. Eller 10,57 gram. Det du skal konsentrere deg om, det er mengden ut av aroma. Her skal du i dette tilfellet, den er blank, for vi hadde ikke den her fresh berry. Men du skal bruke 0,7 milliliter med fresh berry. Som du ser, i gram så utgjør det også 0,7, som tilsvarer 7% av de 10 milliliterne. Mint 0,2 milliliter og 0,2 gram, som igjen er 2% av de 10 milliliterne. Så totalt ser du her nede, så det blir 10 milliliter. Total vekta skal være 11,47 av base og aroma. Og totalt så blir det 100% av de prosentene her. Veldig, veldig enkelt. Kan du trykke på skiftenøkkel eller fastnøkkelen her, og så kan du lagre den, eller kopiere, eller printe ut. Veldig, veldig greit. Jeg har en til som jeg tenkte vi skulle lage. Nå går vi igjen på Create Receipt. Denne gangen så tenkte jeg vi skulle lage en 30 milliliter. Fortsatt samme base, 1,5. Og det er fortsatt 50-50, så er det automatisk så endrer han. Det spiller ingen rolle, men jeg setter nå inn 72. Og den skal jeg ha en aroma, og det er cola. Kan vi bruke den. Og den bruker jeg 7%. Det her, de tallene er sånn som jeg vet utifra å ha laget tidligere. Men igjen, gå inn og så søker du på andre sine oppskrifter. Cola. Søk. Der har vi en som har laget en test cola. Du ser han bruker 4%, så du ser det er lave mengder de bruker. Og det er igjen, som jeg sa, på grunn av colaen. Han er veldig skarp, han er veldig kraftig. Så da kan du for eksempel prøve det med 4. Jeg har gått opp til 7 på den som jeg skal lage. Og det er der rundt om synes jeg at han er bra. Men det her må du nesten prøve det litt fram. Du ser han her har 10 milliliter som han har laget. Hvis du ønsker å lage større mengde, så går du inn, og så adapt this. Og så setter du 30 milliliter. Han har 6 milligram. I vårt tilfelle så var det 1,5. Han har en 30-70. Det stemmer jo heller ikke i forhold til hva vi skal bruke. 50-50. Og her har du fått laget deg oppskrift utifra hans. Den som jeg la inn ser lik ut. Her igjen så slår du sammen nikotin, PG og VG. De 3 øverste her, de tallene kalkulerer du sammen. Du trenger for så vidt ikke når du bruker kalkulatoren her, for dette står nede her. Men det er veldig greit å så legge det sammen og kontrollere. Men her skal han være 27,9 milliliter med basen, eller 32,29 gram. Du skal tilsette 2,1 milliliter cola-aroma, eller 2,1 gram. Totalt 30 milliliter. Veldig, veldig enkelt. Jeg har printet ut de tallene som jeg la inn i kalkulatoren, sånn at det blir litt lettere. Det du i hovedsakelig trenger for å lage den juicen her, det er aroma,
Du trenger base. Her base ferdig PGVG med nikotin. Du trenger noen små sprøyter. Jeg har 2 stykker på 1 milliliter, og en sprøyte på 10 milliliter. Når jeg lager juicer, så bruker jeg vekt. Jeg synes at det blir litt mer nøyaktig når jeg bruker vekt, men det er ikke noe du må ha. Men det kan være greit å ha. Du kan også bruke det for å kontrollere. I kalkulatoren så står det jo også oppført både med gram og milliliter. Så det er litt greit å kontrollere, så ser du at det blir korrekt. Så trenger du tomme flasker til å lage juicen på. Vi kan begynne med å lage på en liten 10 milliliter. Gå på vekta. Og nullstille den sånn at skåla som oppå, at den blir i null. Tar av, så det er bare tomme flasker. Så nullstiller på nytt, sånn til den er i null. Den her, den kan vi lage med mint og fresh berry. Og som jeg sa når jeg forklarte hvordan du legger inn og kalkulerer, så anbefaler jeg alt fra 5 til 10-11-12% aroma. På den her som er fresh berry og mint, så har jeg valgt å ta 7% med fresh berry og 2% med mint. Det der må du som sagt prøve deg litt fram hva du synes er greit. Men det er veldig greit å starte med lite aroma. For har du hatt for mye aroma i, så kan du ikke gjøre noe. Da har du ødelagt juicen. Så det er bedre å starte med lite aroma. Så kan du heller, hvis du synes det blir for lite smak, så kan du heller senere legge til. Veldig grei grunnregel. Ha et ark. Skriv notater hele veien når du lager. Skriv ned hvor mange milligram eller hvor mange milliliter du bruker. Gjør det notater sånn at du kan gå tilbake igjen og se neste gang du lager at ok, her brukte jeg så mye. Veldig, veldig grei grunnregel. Når jeg blander, så bruker jeg alltid å begynne med aromaene først. Veldig viktig at du rister aromaene veldig godt før at du tar det i bruk. Nå har jeg jo forhåndsristet de her, så de er for så vidt godt blandet. Men gi de skikkelig rist, sånn at de blir blandet ut. For aromaen er blandet i PG, sånn at du får mikset alle stoffene sammen. En annen ting som også er litt viktig å tenke på, nå på denne basen som jeg bruker, det er en 50-50 VG-PG. Det som skjer nå når jeg tilsetter aroma som har PG-base, er det at PG-en vil øke. Så i dette tilfellet her så tilsetter jo jeg 9% PG når jeg tilsetter aroma, 7 med fresh berry og 2 med mint. Det vil med andre ord si at jeg har øket PG-en, så juicen vil ikke være 50-50 lenger. Den vil faktisk komme opp i, han blir 59 PG og 41 VG, så du ser at det her vil bli en veldig sterk, altså du vil få veldig throat hit på det her. Så jeg personlig vanligvis bruker 70-30 baser når jeg bruker ferdig baser å bruke. For da har du litt mer å gå på. Vi begynner med den fresh berry har oppi. Du kan også bruke at du teller dråper, men det er noe som jeg ikke bruker, for jeg synes det blir for ustabilt. Så det jeg gjør, jeg tar av denne toppen. Sitter litt, så det er vanskelig å få av og til. Her kommer den. Og så bruker jeg de milliliters sprøytene. I dette tilfellet så står det 7%, og det tilsvarer også 0,7 milliliter, og det samme 0,7 gram.
Så drar jeg alltid litt over, og så skubber jeg ned igjen til. Der er på 0,7. Her er det på 0. Og så tilsetter jeg. Her er vi på 0,55, og vi skulle ha 0,7. Der er han på 0,7. Og da er det fortsatt igjen her 0,1 milliliter. Så derfor er det som jeg sier, jeg synes det er greit å bruke en vekt, for du får mye mer nøyaktig. Men det er ikke det, du må ikke bruke det, men som sagt, det kan være veldig greit å så bruke det. Sette på den korken, ikke la aromaen stå åpen i lange tider, det er ikke bra. Og så skal vi tilsette 0,2 eller 2% med mint. Og da er det veldig viktig. Nullstill vekta. Ikke fortsett. Nullstill opp, sånn at hun begynner på 0. Der. Der var vi på 0,21. Og fortsatt så har jeg igjen cirka 0,05 milliliter på sprøyta. Så du ser igjen så blir det mindre når jeg bruker gram enn hva det er i milliliter. Samme basen og viktig. Og visst den godt før at du tilsetter den. Til den så bruker jeg den store, den her er på 10 milliliter. Og som jeg viste i videoen igjen, det som vi gjør her er at siden dette er en ferdigblanda med VG, PG og nikotin, så slår jeg sammen alle tallene som står oppe på nikotin, PG og VG. De har jeg slått sammen, og da kommer jeg frem til at vi skal ha 9,1 milliliter, eller 10,57 gram. På nytt igjen, nullstille. Da har jeg han på 10, og vi skulle ha 9,1. Så må vi gå ned til litt under. Hvis du skal ha nøyaktig på den her, så viser han 8 og 10. Så hvis jeg skulle ha brukt nøyaktig på sprøyte nå, så ville jeg ha tatt 8 milliliter fra sprøyte her, og så ville jeg brukt en sånn 1 milliliter sprøyte og tilsett 1,1 milliliter til. Vi skal ha 10,57. Da var vi på 10. Da var vi på 10,6. Litt grann for mye. Men det er så lite at det har ikke noe å si. Samme her, sett på igjen korken, ikke la det stå åpen for det vil ødelegge basen.
skal vi ta av igjen den her. Vi setter den på igjen. Og da har vi en total på 14,96 med flaske. Og 11,47 står det i kalkulatoren. Nå så jeg ikke hvor tung flaska var, men det som er viktig er at du nullstiller for hver gang du tilsetter nye ingredienser. Jeg er ferdig med det. Sett på igjen tuten. På med korken. Og rist. Gjør en skikkelig shake, sånn at du får blanda alle stoffene. Og så setter du den vekk. Mørkt, kaldt sted er mest egnet. Så tar du den fram. Det som er anbefalt er minst 2 ganger om dagen. Så tar du den fram, og så rister du skikkelig igjen. Sett den vekk, og la den stå til neste dag. På nytt igjen, et par ganger om dagen, rister den skikkelig. Jeg bruker å anbefale cirka en ukes tid. De meste av fruktjuicer og den type, de går på en ukes tid. Du har enkelte juicer som trenger litt lengre tid. Men normalt sett så bruker jeg å si, lar du det stå en uke, så er det stort sett greit. Hvis du synes den er for skarp på smak, så kan du skru av korken og la den stå åpen en times tid for å få lufta den. Det vil redusere litt ut av smakene. Men det må du prøve deg frem til hva du synes det er greit, og om du vil ha skarpe smaker, eller om du vil ha litt svakere. Men veldig viktig at du stiper den og lar den stå i hvert fall 5 til 7 dager før at du får fram at alle aromaene har fått blanda seg, og alle stoffene har fått blanda seg. Det er ingen problem, du kan direkte nå dampe på den, men du vil ikke få fram den gode smaken som du får hvis at du lar den stå en ukes tid. Vi kan blande en til for å vise litt større enn. Ut igjen. Har vi den på. Nullstiller den sånn at den er på 0. Dette er en 30 milliliter. Veldig viktig. Nye sprøyter. Ikke bruk de her som du har brukt på andre aromer, for da blander du aromene. Legg de vekk. Bruk nye sprøyter, eller forvasker de andre sprøytene skikkelig før du tar de i bruk. Jeg har stort sett nok sprøyter. De her 1 milliliter sprøytene får du kjøpe stort sett overalt. Du kan kjøpe de hos de fleste e-sigarettbutikker her i Norge. Du kan få de på eBay. Der får du store mengder for omtrent ingenting. Kjøpe pose med 10 og 50 og 100 sprøyter. De koster knapt 1 krone stykken. Du kan faktisk også fare på apotek og kjøpe. Det er egentlig ganske rimelig å kjøpe de på apotek også. På denne her så tenkte jeg vi skulle lage en med cola. Da bruker jeg bare en aroma. Som jeg nevnte i video, eller når jeg viste på kalkulatoren, så er det veldig greit når du begynner. Ikke bland noe mer enn 1 til 2 aroma. For gjør deg kjent med hvordan du gjør alt sammen. Det letter din egen jobb veldig. Det samme også når du begynner å blande mange aroma, så tar det her plutselig mye lengre tid. Da kan det fort ta 2 uker, 3 uker og 4 uker for å få stipa en juice skikkelig, så alle aromaene får miksa seg. Her. Og på den her så har jeg sett den til 7%. På den her bruker jeg ikke noe mer enn 7%. Cola er i utgangspunktet en veldig skarp smak, veldig kraftig. Så den skal du være litt forsiktig med å ha store mengder. Her kan du faktisk gå helt ned i 5 uten problem. På nettsida til norgesigaretten.com så står det anbefalt 5 til 10. Så jeg tar den på 7. Og 7, det tilsvarer 2,1 milliliter eller 2 gram.
Dette jo som sagt en 1 milliliter. Så da trenger vi 2 sånne her pluss litt ekstra. Til å ha på 1,78. Så vi må faktisk ha litt mer. Du ser her igjen, så viser mengden litt forskjell. Nå blir det litt mer enn, nå er jeg i 2,2 og vi på 1,98 og vi skulle ha 2,1. Der. Og jeg faktisk brukte nesten 2,3 hadde jeg brukt. Så du ser her igjen, så var det større mengde. Så derfor er det som jeg sier, jeg synes det er greiest å bruke vekt, for jeg får det mer nøyaktig. Så er det basen. Igjen så slår jeg sammen alle tallene der. Og da kommer jeg frem til at jeg skal ha 27,9 milliliter eller 32,29 gram. Her bruker jeg opp igjen den samme sprøyta, for det her er samme basen jeg bruker, da har det ikke noe å si, for du blander ikke noe stoff. Munnstille. Og den på 10 milliliter. $32,29 akkurat. Da har jeg brukt 28, og han sa 27,9. Så du ser der igjen, så var han meget så nøyaktig på milliliter. Rett igjen, riktig rist for å få blandet det her godt. Det er bare å riste den skikkelig. Så får du sette den på lagring i... Ja, denne her cola har jo en del syre. Så den her kan godt hende at du må la stå i over en uke. Men som jeg sier, grunnregel, la det i hvert fall stå en uke. Men viktig, ta den ut, rist flaska et par ganger daglig. Og så kan du heller smake, og så ser du hvordan du synes den er. Det er basic hvordan du enkelt lager din egen juice uten noe hokus pokus. Veldig, veldig enkelt. Følg kalkulatoren som jeg viste på tidligere videoen. Velg de aromaene du ønsker. Velg den type base ferdig med VG, PG og nikotin. Bland, og så har du din egen juice.
Jeg håper dette ga deg en enkel og grei innføring i hvordan du enkelt lager din egen e-jus. Som sagt, finnes flere måter du kan gjøre det på. Dette er den veldig enkle, greie måten der du bruker ferdige baser med nikotin. Du kan også blande selv med PG, VG og nikotin. Litt mer komplisert, men i utgangspunktet basic det samme som det jeg har vist nå. Bare at da må du blande hver enkelt ingrediens. Alle ingrediensene som jeg brukte i denne videoen her, har jeg fått tilsendt av norgesigaretten.com. Det er fra leverandøren Artvape. De kan du få kjøpe hos Norgesigaretten.